bolletullball. Jeg elsket sirkus når jeg var liten. Akkurat som meg. Jeg og Sparken hadde et kjempenummer. Vi kunne hoppet gjennom masse flammer og... Hurra! Og trapesnummeret var helmakt. Jeg kunne gjort det. Jeg kunne vært den beste trapeseren i hele verden. Oh yeah! Virker som om Jumpy blir med deg på sirkuset, Appa. Gi deg. Jumpy er bare et barn. Jeg og Spark kunne blitt kjendiser. Jeg likte klovnene best når bilen deres ble til pinneved. Men var ikke den lille elefanten søt? Jo, når hun balanserte den stolen på nesen. Det heter snabel. Nei, jeg er sikker på at det var en sol. Og Ted, han vet ikke noe om det. Jeg håper ikke det. Det er et overraskelseselskap. Vel, kom igjen. La oss hente maten på kaféen. Den skulle være klar nå. Hei, hvor skal dere to? Bare et lite uhell. Og vent, jeg skal bare hente medisinbaggen. Det går bra, Ted. Vi kan ta oss av det. Ja, du blir her i tilfelle noen ringer. Vi ses. Var det noe jeg sa? Du har vel fortalt dem at selskapet er i dag? Ja, jeg håper ikke de har glemt det. Tina, Ambus. Herlig dag. Jeg håper ikke dere har ventet. Vi var på sirkus. Det var gøy! Ja, klovner, akrobater, linedansere og alt mulig. Jeg må ha et navn. Et godt trapesernavn. Den store Jompini! Glimrende! Var det alt? Jeps, jeg tror det. Boller, smørbrød og kaker. Nok til alle sammen. Ser dere senere på festen? Ja. Dere noen få brev til Hurra! Wow! Hei! Hei, Kimmy! Hva synes du om dette? Den store Jompini! Våghalsen som alltid... Jumpy! Jumpy, gikk det bra? Ja, bra! Eller egentlig ikke. Hei, dere to! Utrykningen gikk bra, eller? Ja, alt gikk bra! Bare en forstuet bolle, et smørbrød. Nei, ankel. Ja, han kommer til å bli bra om et øyeblikk. Hvem da? Han som forstuet kaken. Kaken? Nei, ikke kake. Ingen kaker i det hele tatt. Jeg tror jeg klarte meg bra. Der, det var det hele. Nå må vi få dem på stasjonen uten at Ted ser det. Det har vært en ulykke. Jumpy har skadet seg. Kom igjen, folkens. La oss dra. Hold an litt. Hva er det Elfi holder på med? Og så vish, vush, bang! Han bare fløy av trapesen og inn i buskene. Jeg ble totalt satt ut. Aldri sett noe lignende. Det går bra. Han er ikke så hardt skadet. Jeg tror at for fremtiden, Jumpy, bør du overlate trapesen til ekspertene. Ja. Unnskyld, Ted. Og kom igjen, Jumpy. La oss få deg hjem. Hallo, Elfi. Jeg trodde du var på ambulansestasjonen. Nei, jeg er på jobb med Snorkus. Ja, jeg ser jo det nå, da. Skynd deg, Tina, før Ted kommer tilbake igjen. Nei! Tina, hva er det? Noen har spist av maten. Halvparten er vekk. Tina, noe i veien?
Nei? Nei. Mm. Vel, jo. Vi skulle overraske deg med et selskap, Ted. Jeg syns det var noe rart med Ambus, ja. Overraskelse! Jeg er redd det ikke blir noe særlig fest her. Noen har spist opp halvparten av maten. Alfie, skal du fortelle det, eller skal jeg? Fortelle hva? Jeg så deg tidligere. Du åpnet esken og spiste av maten. Jeg? Nei, jeg har ikke. Jeg ville aldri. Jeg tror du bør vente her til Bobby og Poltus kommer, Elfie. Men jeg kan forklare. Nei, jeg kan ikke. I mellomtiden drar vi til kaféen og får tak i mer mat. Æresord, Ted. Jeg har ikke stjålet noen ting. Beklager, Elfie, men jeg så deg. Elfie, sa du? Vel, vel, vel. Dette er alvorlige saker. Vi må gjøre noe med den sirenen din, Spark. Gratulerer med dagen, Ted. Redd for at stemningen ikke er så god her. Elfie har stjålet festmaten. Elfie? Hvor er hun? Hun løp sin vei. Jeg vil at du skal finne henne og arrestere henne. Arrestere? Ja! Men Elfie? Kom igjen, Spark. Hvordan kan de tro at jeg har gjort det? Jeg har aldri stjålet noe i mitt liv. Stopp! Tyv! Nei! Wow! Kom igjen, Spark! Tok deg, Elfie! Det var ikke meg, apa. Æresord! Jeg har aldri tatt... Se bak deg! Du kan ikke lure meg med det gamle trikset. Elfie? Men du er jo der! Hvordan kan du... Hei, apa! Elfie! Vi har kjøpt mer mat til festen! Hei, lille venn! Hva gjør du her, da? Du hører til på sirkuset. Sirkus? Ja, vi var på sirkus tidligere i dag. Og denne elefanten gjorde noen tøffe triks. Jeg tror kanskje hun har gjort noen triks utenfor sirkuset også. Forsvinningstriks med mat. Apa til Poltus, hva sier du til en tur på sirkus? Endelig tilbake der hun hører hjemme. Vel, la oss håpe de har nok mat igjen på sirkuset. Gratulerer med dagen, Ted! Ja! Ja! Tusen takk! Takk, alle sammen. Men dette selskapet er ikke bare for meg. Det er et unnskyld Elfie-selskap også. Ja, tusen takk. Unnskyld meg. Vi må rykke ut igjen. Jumpy har visst prøvd seg som linedanser. Det sirkuset har bare gitt oss trøbbel. Kos dere alle sammen. Kommer snart tilbake. Ha det! Ha det! Ha det!